Ja, takk skal du ha. Dagens tema er altså statens rolle i norsk økonomi, med en del undertemaer som særlig er knyttet til statens styring av de virksomhetene som den eier. Og jeg skal begynne med et par allmenne observasjoner som gjelder egentlig den drøye 100-årsperioden som jeg nettopp har skrevet om, knyttet til statens rolle i økonomien. Et hovedpoeng i boken er at staten i Norge har fulgt en bred internasjonal trend i perioden i synet på hva statens oppgaver skal være og hvordan de har blitt løst. Rekke særtilfeller, sterkere utslag styringsmessig etter krigen, men trendmessig ligger vi på det samme. Og så har vi en del norske særtrekk, naturligvis siden oljerike velstanden de siste tiårene, men fra starta og gjennom hele perioden boken behandler, så har vi noen få virkende faktorer som har bidratt til det som er typisk norsk i den økonomiske politikken generelt, og i statens eierskap spesielt. Jeg skal nevne det delt opp særlig i tre. Og jeg snakker i enkle bokstaver. Nyansene og eksemplene, de finner vi på de 200 sidene, så jeg vil henvise der til det. I Norge så har vi gjennom 200 år hatt en pragmatisk og gjennomgående positivt syn på staten. Og i økonomisk debatt så har liberalistisk orienterte økonomer og politikere hatt relativt dårlig feste sammenlignet med de fleste land det er naturlig å se på. Troen på at en uregulert økonomi vil realisere løsninger som er gode eller akseptable for hele samfunnet har stått svakere hos oss enn i veldig mange andre land. Og dette har bidratt naturligvis til å åpne for en sterkere stat. Det andre er egalitære normer eller krav til likhet i fordelinger av inntekter, til dels også den makt og innflytelse som har fulgt med kontroll og eierskap for næringsvirksomhet. Dette har begrunnet de store regulerende inngrepene tidlig på 1900-tallet, men også gjennom mellomkrigstiden og ute i etterkrigstiden, var ønsket om jevnere fordeling av inntekt og innflytelse avgjørende for utvidelsen av statens felt, til nye velferdsordninger, distriktspolitikk, lavrentepolitikk, regulert bankvesen og mye annet. Og så de egalitære normene har, som Francis Sejersted har påpekt flere ganger, har vært supplert med en utpreget skepsis til makt som ikke er festet i et folkevalgt mandat eller folkevalgte organer. Og dette kom særlig til å gjelde prege næringspolitikken. Det fulgte av skepsisen til ikke folkevalgt makt at næringsliv og økonomi burde kontrolleres. Samtidig, når vi kommer inn i mellomkrigstiden og etterkrigstiden, så var store deler av det politiske liv, og særlig Arbeiderpartiet, veldig begeistret for de mulighetene og det potensialet som stor industri, kraftfull industri, ville gi. Og den dobbeltheten, skepsis til tung næringslivsmakt, men fascinasjon for industrien, bidro til oppbyggingen av en tung statsdrevet eller statskontrollert industri gjennom etterkrigstiden, som ble den tillokkende muligheten for å ekspandere sektoren uten at penger og innflytelse i for stor grad havnet i hendene på gamle eierfamilier og direktører. Jeg skal komme tilbake til den statsdrevne industrien spesielt. Men oppsummerer vi da faktorene egalitære normer, et pragmatisk positiv syn på staten og en relativt klar preferanse for folkevalgt direkte eller indirekte innflytelse, så finner vi faktorer som har vært relativt permanente, også gjennom den liberaliseringen av norsk økonomi som vi har hatt fra 80-tallet av, og gjennom perioder med høye oljeinntekter for Norge. Forventningene til hva staten kan løse har heller ikke minket de siste tiårene. Jeg skal ikke gå inn på eksemplene, men vi har velferdsmessig, det har vært diskutert her flere ganger, ordninger, sykelønnsmessig, pensjonsmessig, som er bedre, særlig på sykelønnssiden, men også pensjonsmessig, enn det de fleste kunne drømme om. Vi har andre debatter, kontantstøttedebatten, som egentlig alltid har fascinert meg, store uttellinger til barnefamilier for ikke å gjøre annet enn ikke ha barna sine i barnehage, et tiltak som er så dyrt at veldig mange land ikke ville vurdert det. Den norske diskusjonen gikk i veldig stor grad i familiepolitisk retning, i inkluderingspolitisk retning. Hvordan er dette, hvordan virker dette i familien, mens den økonomiske siden, som ville vært nærmest prohibitiv andre steder, den var ikke inne i debatten. Som er et særpreg som jeg tror vi ikke reflekterer så mye over, men som er tydelig i forhold til hva vi har å rutte med. Kravene til staten er ikke blitt mindre. Og så til oljen og det egalitære.
man kunne kanskje forventet at de inntektsmulighetene som oljen har gitt høykompetente bedrifter og arbeidsliv, ville ha trukket i retning av aksept for større forskjeller, særlig når oljen kom samtidig i en periode med en relativt kraftig deregulering og liberalisering av politikken. Men vi har nå en sterkere styrt inntektsfastsettelse og mindre inntektsforskjeller enn de aller fleste land. Og gjennom de siste 20-25 årene så har vi ikke gått i retning av mindre koordinering, for eksempel inntektsfastsettelsen. Og ønsket om likhet er åpenbart ikke svekket hvis vi ser på den økonomiske debatten og den fordelingsmessige debatten. Og likhet i den diskusjonen er ikke likhet slik man ser det for eksempel i brittisk debatt og deler av kontinental debatt, som er likhet i muligheter, men det er likhet i utfall i veldig konkret forstand. Fordeling, målbar fordeling. Ønske om statlig styring er neppe særlig svekket, men man kan likevel mene at staten ikke kan eller vil styre i praksis. Jeg skal kun knytte to setninger til det generelle makroøkonomiske bildet, når det gjelder styringsmessig. Mange mener at staten ikke styrer i dag fordi den har lagt begrensninger på hvor store utgifter den vil ha, direkte over statsbudsjettet og noen grad indirekte gjennom inflasjonsmålet. Men disse vedtakene er i mine øyne eksempler på en kombinert styringsevne og styringsvilje. Alternativet å ikke underkaste seg begrensninger ble prøvd i både privat og offentlig sektor på 70- og 80-tallet med relativt kostbare utglidninger som måtte tas inn som resultat. I næringspolitikken er det kanskje annerledes. Gjennom den dereguleringen som ble gjennomført fra midten av 80-tallet, og der var både Bjørn Skogstad Åmo og Eivind Reiten aktiv i hver sine roller i planlegging og gjennomføring av det, så ble tilgangen til de gamle virkemidlene fra sosialdemokratiets storhetstid, kan man si, styringsmessig på 50- og 60-tallet avviklet. Mange virkemidler, men så tilgang til og kanalisering av rimelig kredit, rimelig kraft, selektive skatteordninger, konsesjoner som favoriserte norske selskaper, var de fremste og til sammen veldig tunge virkemidler for å kunne styre næringsutviklingen. Dette ble fjernet, og det industripolitiske landskapet som lå omkring staten ble endevendt gjennom tiåret, og jeg på 80-tallet. I den krevende internasjonale situasjonen som kom fra midten av 70-tallet, ble alles evne til å drive næringsvirksomhet, også statens, satt på prøve. Kritikken og selvkritikken som ble presentert da konsekvensene kom utover 80-tallet, gikk på at dette ikke hadde gått så bra. Staten var ikke så flink til å orientere seg kommersielt og drive effektivt, i alle fall hvis dette medførte at noen mistet jobben sin i områder der det fantes folkevalgte eller stemmeberettigere. Staten hadde mye lettere for å gå inn i problemengasjementer enn å avvikle det som hadde dårlige fremtidsutsikter. Og mye av det gamle eierskapet ble radikalt omformet eller avviklet. Og tanken om at staten skulle drive industrivirksomhet direkte forvitret raskt fra slutten av 70-tallet. I dag står vi imidlertid i en situasjon som få hadde sett for seg midt på 80-tallet. Den oljerike staten er etter internasjonalt forhold en enormt stor eier på den nasjonale aksjebørsen, Oslo Børs, med en eierandel på fra en drøy tredjedel til nærmere 40%, avhengig av hvordan ting beveger seg. Og til arrangørenes spørsmål om vi i dag har tømt verktøykassen, kan svaret være et betinget ja hvis man tenker i termer av kontroll med næringsutviklingen og har Gerhardsen-periodens sterke virkemidler i tankene. Det betingede ligger naturligvis i at vi har sterke virkemidler igjen i Finansdepartementet, til dels Norges Bank, og kanskje særlig at det direkte eierskapet er voldsomt stort og potensielt kraftfullt. Men det brukes i praksis lite. Et eksempel til slutt. I sommer og høst så har næringsministeren vært usedvanlig aktiv i sine krav om at lederne i selskap med stor statlig eierandel skal ha en moderat lønnsutvikling. Og i et møte med styremedlemmer i disse selskapene for ikke lenge siden ble dette kravet gjentatt med stor styrke. Og næringsministeren har sikkert en rekke andre ønsker til hva disse selskapene ellers skal gjøre, men jeg må innrømme at jeg har hatt vanskelig med å få dette med meg, selv om jeg prøver å følge godt med. Lønnsdiskusjonen er veldig markant i de styringssignalene som kommer derfra. Og jeg tror dagens eierskap forstås best som en kombinasjon av et gammelt og grunnleggende positivt statssyn, kombinert med et visst ideologisk etterslep fra industritenkningen i den tidlige etterkrigstiden.
Og ingen politikere ønsker seg egentlig tilbake til en situasjon der departementene la seg opp i forretningsforhold, fordi de da vil bli gjort ansvarlige for upopulære vedtak rundt nedleggelser, miljøutslipp og innskrenkninger. Og derfor er det lite styring i forretningsmessige forhold. Mangelen på overordnet styring henger nok også sammen med at mye av det eierskapet staten sitter med i dag, er noen har snublet inn i. Det er ikke noe som er blitt til gjennom planmessige tanker eller oppfatninger av hva som staten bør eie, og hva som det er gunstig å drive for staten, bedre for staten å drive enn private. Hydro og dermed Yara fikk sitt eierskap ved at staten overtok tyske aksjer etter krigen. Statoil ble til for å sikre norsk innflytelse på sokkelen, med noen tanker om hvordan man skulle bruke Statoil, eller hvordan det skulle drives når det ble et modent internasjonalt selskap, på linje med mange andre, hadde man ikke den gangen. Dagens Telenor er blitt til ved at staten ble sittende med aksjene da det gamle Televerket ble privatisert, og selvfølgelig verdiene skapt med en veldig sterk og kraftfull internasjonal ekspansjon som har kommet til perioden etterpå. Og DNB Nord er kontrollert av staten fordi storbankene havnet til statskassen tidlig på 1990-tallet. Noe ønske om eller plan for å sitte med, med eierskapet hadde staten ikke, men man laget heller ingen plan for å komme seg ut av dette eierskapet. Burde statseier vært mer aktivt, og burde statlig oppkjøp for eksempel vært brukt mer strategisk for å bygge landet rundt morgendagens vekstindustrier? I stor grad så skal jeg overlate det tema til de lærde tre. Jeg er jo spesialist på fortiden, profesjonell reisende i det som har skjedd. Men jeg skal gjøre ett poeng allikevel, som er knyttet til den aktive næringspolitikken. En vanlig innvending er at man ikke kan plukke vinnere ved denne formen for aktiv næringspolitikk, at effektive markeder gjør at man ikke kan nå frem ved strategiske kjøp. Vel, store kapitalister og strategisk orienterte konglomerater mener de kan gjøre det, og kanskje burde staten i prinsippet gjøre det samme. Det beste argumentet mot tror jeg derfor ikke er faglig, men politisk. Erfaringene fra 70-80-årene viser at staten har veldig store problemer med å opptre som en privat eier, rett og slett fordi staten ikke er en privat eier og har helt andre hensyn å ta. Og Næringsdepartementets idé om å skyte et stort milliardbeløp inn i Røkkes Aker fremstår heller ikke som noe eksempel til etterfølgelse, heller ikke av de som vedtok det den gangen. Derfor har vi, og vil fortsatt ha, tror jeg, et stort passivt eierskap fra statens side, der eieren oftere lar høre fra seg når direktørlønningene reguleres enn når milliardbeslutninger fattes. I vårt oljerike samfunn er den franske revolusjonens idealer om frihet, likhet og brorskap blitt realisert som likhet, rikhet, likhet og statlig eierskap. Ikke noe for Rousseau og Jacobinenklubben kanskje, men det er et naturlig utfall for en nyrik nasjon med sans for det egalitære, distanse til en rendyrket næringsfrihet og store forventninger til hva staten bør ordne opp i. Takk. Takk skal du ha. Da gir jeg ordet til Bjørn Skogstad Åmo. Ja, jeg har en beskjeden sørlandsrøst, så jeg får beskjed om å lene meg tett inn til mikrofonen. La meg starte med å gi ros til forfatteren og boken. Jeg synes det har blitt en meget velskrevet og i all hovedsak riktig beskrivelse av norsk økonomisk politikk det siste 100 året. Jeg oppfatter som et av hans viktige funn at vi de siste 20 årene kan høste gevinster av reformer som fant sted på 80- og tidlig 90-tall, herunder EØS-avtalen, skattereformen og så videre. Vi har fortsatt en aktiv stat som både regulerer, styrer økonomien og utøver eierskap, men det er en stat som gjør dette på en mer profesjonell og pragmatisk måte enn vi så en del eksempler på under 70-tallet og tidlig 80-tall. Jeg ledet på begynnelsen av 80-tallet et offentlig utvalg som skulle se på statlig næringsstøtte i distriktene. Det ble også kalt bygdeutvalget. Vi fant at selv om distriktspolitikk i seg selv kan være godt begrunnet, så var formene for støtten meget kostbare. Det var særlig jordbruksstøtten og statsselskapene der samlet støtte per arbeidsplass ofte oversteg en vanlig industrilønn.
Vi mente at støtte gjennom differensiert arbeidsgiveravgift, annen distriktsutbygging og kompetanseutvikling ville være mer effektiv. På grunn av kritikken mot jordbruksstøtten, så ble dessverre utredningen lagt til side da Senterpartiet gikk inn i Willoch-regjeringen i 1983. Men blant funnene var altså at vi i 1982 så brukte vi 2,3 milliarder i ren støtte til de statlige bedriftene. Det ville i forhold til BNP i dag svare til 16 milliarder kroner. I tillegg kom gunstige strømkontrakter og annen støtte. Bevilgningene var knyttet til navn som Norsk Jernverk og Norsk Koksverk i Mo i Rana, Sydvaranger i Kirkenes, Store Norske Kullkompani på Svalbard, samt Kongsberg Våpenfabrikk og andre deler av det militærindustrielle kompleks. Det ble i stor grad Finn Kristensen og Gro Harlem Brundtland som måtte ta de vanskelige beslutningene som var knyttet til omstillingen av disse bedriftene og de berørte ensindustristidene. Det ble en erkjennelse i sosialdemokratiet at den trengte spilleregler som begrenset den statlige støtte til ulik næringsformål. Det hadde vært en overdreven tro på at staten ble styrt etter overordnede idealistiske prinsipper, og det var Gudmund Hernes som gjennom den første maktutredningen lanserte konseptet «den segmenterte stat». Sammen med erfaringene fra den finmaskede motkonjunkturpolitikken på 70-tallet og jordbruksoppgjøret, så ga begrepet en forståelse av at statens virksomhet ofte ikke er styrt av samlede overordnede mål, men blir sterkt påvirket. Man blir fanget av ulike interessegrupper og byråkratier. Det typiske eksempel som vi har hatt både på 70- og 80-tallet, også senere, er et verft på Vestlandet med problemer, og da kom direktør, borgerlig ordfører og fagforeningsleder sammen til Stortinget for å be om tiltak. Denne erkjennelsen av at staten hadde så mange begrensninger og gjorde at ikke alle beslutninger ble rasjonelle, det ledet frem til et ønske om bedre spilleregler, slik at sosialdemokratiet, som trodde og tror på en sterk stat, selv erkjente at en stat med gode spilleregler var bedre enn en stat med mangel på spilleregler. Det var en veldig klar støtte i sosialdemokratiet til EØS-avtalen, som ved siden av å gi adgang til Europas indre marked, betyr et antall selvpålagte begrensninger på hva du til enhver tid drev og støttet. Vi ønsket en statlig styring som bygde på forståelse, innsikt, samspill med markedet, og ikke på tvers av markedet. Og NLI har helt rett i at på disse områdene så var synspunktene ofte sammenfallende mellom embedsverket i Finansdepartementet og Arbeiderpartiet i regjeringene, og i hvert fall nøkkelpersoner som Gunnar Berge, Finn Kristensen og Gro Harlem Brundtland. Børsnoteringene av Statoil og Telenor bygget på den samme erkjennelse. Det var mye diskusjon internt, men ledelsen i Arbeiderpartiet var klar. Det er bedre å styre etter anerkjente spilleregler. Børsspillereglene er et sånt sett av spilleregler, og sammen med markedet. Statlig eierskap er etter hvert i all hovedsak blitt en meget lønnsom affære. Vi snakker om titals milliarder i årlig utbytte, stor verdiøkning, verdier på 500-600 milliarder i alt. Jeg skal gjerne innrømme at listen over bedrifter med statlig eierskap, den er mye lengre enn jeg tror noen på venstresiden hadde forestilt seg for 20 og 30 år siden. Men det har altså vært stort sett fornuftig å skaffe en forankring strategisk, hovedkontormessig, for disse bedriftene gjennom den statlige aktiviteten, statlig eierskap. Og så har det virket fornuftig at man spiller etter markedets spilleregler og gjør det profesjonelt og kommuniserer godt. Og det er mitt bilde at i hovedsak så utøves den statlige eierrollen på en god måte. Internasjonalt er vel finanssektoren det området hvor det er nå allment ønske om sterkere statlig regulering.
i første rekke gjennom strengere regler og sterkere tilsyn. Det lå veldig mange feilgrep, særlig i bankene, etter min mening, men også i politikk, bak den bankkrisen vi fikk i Norge i 90-91. Men det var en sterk og profesjonell stat, profesjonelle statlige aktører, Tormod Hermansen, Sven Gjedrem, for å ha nevnt noen, som sto for løsningene og som begrenset skadevirkningene. Ingen innskytere tapte penger, kreditvirksomheten ble i hovedsak opprettholdt, mens aksjonærene måtte ta tap, og direktører og styrer ble skiftet ut. Det var bred politisk enighet om de løsninger som ble valgt. Etter krisen fikk Norge strengere kapitalkrav, et strengere lovverk for konsolidering, konglomerater og innskuddsgaranti, og et strengere tilsyn enn det man den gang fant i andre land. Mange av de såkalt nye internasjonale regler som nå snakkes om, er ikke nye i Norge. Vi har hatt dem siden tidlig på 90-tallet. Staten solgte seg ut relativt raskt av Fokus og Kreditkassen, men det var en del av kriseløsningen at staten ble sittende med en tredjedel av aksjen i DNB. I første omgang så skjedde gjennom statens bankinvesteringsfond, som var et særfond. Da dette fondet skulle avvikles, så ble aksjene overført til Næringsdepartementet. Det kom straks rykter i avisene om at dette kunne styrke Næringsdepartementets verktøykasse, som ja, noen synes var litt slunkende til hvert. Og Kjell Inge Røkke skulle visst nok ha ringt næringsminister Ansgar Gabrielsen og fortalt ham betydningen av at DNB fattet riktige, sånn, ja, riktige kreditbeslutninger til fordel for noen av hans bedrifter. Da var det et interessant samarbeid mellom embedsverket i Næringsdepartementet, som fikk litt bistand fra Finanstilsynet. Det ble laget en egen instruks om forvaltningen av finansaksjer. Og den fastslår at ingen i departementet, heller ikke statsråden, skal ha kontakt med DNB om innholdet i kreditbeslutningene. Man skulle holde meget god avstand på de områdene. Departementet skal konsentrere seg om at banken har et godt styre og en god ledelse. Og DNB har hatt stor glede av denne instruksen. Svein Aase fortalte at den umiddelbart ble oversatt til engelsk og brukt i det engelske kapitalmarkedet. Altså, troverdigheten av at en bank som har statlig eie fortsatt drives etter markedsmessige prinsipper har vært veldig viktig for DNB, og jeg oppfatter at denne linjen har vært fulgt av skiftende regjeringer. Og det er jo da en del av historien at heller ikke i Høyre foreligger det nå noen planer om å selge statens aksjer i DNB. La meg minne om den aktive rolle staten hadde når det gjaldt å sikre norske aktører en sentral rolle i utviklingen av oljevirksomhet. Spillreglene ble forbedret gjennom forliket om SDØE i 1984, som reduserte den kontantstrømmen som gikk via Statoil, og som ga Statoil urimelig stor makt på innkjøpssiden. Staten beholdt sin interesse, men i en mer nøytral form. Men en dominerende statlig eierpost i Statoil er sentral for sikre strategiske interesser. Sett utenfra så må jo den økonomiske politikk, som da er tema for boken, vurderes som nok så vellykket. Norge er omtrent det eneste land med konstant lav arbeidsledighet først gjennom den siste finanskrisen. I 95 så var vårt BNP per innbygger litt høyere enn i Sverige og Danmark. Nå er det 40% høyere. Mens vi i 95 lå 20% over landene i euroområdet, så ligger vi nå over 60% høyere i BNP per innbygger. Og for selve den økonomiske politikken så er handlingsregelen avgjørende. Jeg tror altså da fortsatt på en aktiv stat, en grovmasket Keynes-basert politikk, men grovmasket, ikke fin styring, på et samspill mellom staten og partene i arbeidslivet, som del av nordisk modell. Men jeg tror altså at vi har vunnet mye på at staten selv nå følger et sett av spilleregler som er godt kommunisert og bredt forankret. Takk.
Takk skal du ha. Da gir jeg ordet til Karen Helene Ulltveit Mo. Vær så god. Ja, god morgen. Jeg kan bare være enig med Bjørn Skogstad Åmo I at boken til Einar vel verdt å lese. Den gir et fint overblikk over de siste 100 år. Og så må jeg føle at innmellom så føles det som at man har et form for det motsatte av det komparative fortrinn når man da blir den yngste forsamling som da skal snakke om økonomisk historie, for da går vi langt tilbake til det lenge før jeg ble født. Men det jeg har tenkt å gjøre, det at jeg har tenkt å, for det mange ting å gripe fatt I, og jeg har lyst til å konsentrere meg om det som Einar da skriver om verktøykasser, og om I hvilken grad verktøykassen da blitt tom, mer tom etter hvert. Og det handler om verktøykasse I forhold til næringspolitikk og statlig eierskap, og slik jeg tenker på det, så har statlig eierskap vært en vesentlig del av næringspolitikken, rett og slett, slik at man, dette et nært bundet sammen. Og I innbyggelsen til dette møtet, så reiste da også Civitas spørsmål om verktøykassen litt tom. Svar på det spørsmålet, synes jeg veldig enkelt at nei, det den absolutt ikke. Men så det også viktig å ha I mente at det finnes forskjellige verktøykasser. Og da først et skritt tilbake for hva verktøykasser, det kan vi snakke om I forhold til næringspolitikken I bred forstand og I forhold til det statlige eierskapet. Og statlige eierskap som da Einar påpeker, I dag nærmest en sum av litt tilfeldige omstendigheter. En del av det en vesentlig etterlevning fra etterkrigstiden, hvor man brukte det som et vesentlig sysselsettingstiltak, slik som jeg tenker på det. Så det en del tilfeldigheter ute går, herunder da var det, at det som da skjedde I forbindelse med bankkrisen, og da den økningen I statlig eierskap som vi da fikk, og så har det handlet om hvordan vi best tar vare på oljeressursene. Men viktig det har vært sysselsetting. Og så det snakk om hva egnet som instrument for å ivareta sysselsetting og velferd. Og det åpenbart at det en verktøykasse som over tid har, som man har ønsket å tømme og som har blitt tom, og det den verktøykassen som har instrumenter for bedrifts- og har verktøyene for bedrifts- og næringsspesifikke tiltak. Og mens den blitt tom, så har vi da fått en rekke andre verktøykasser som vi da har utviklet I mye større grad. For eksempel støtte til forskning og utvikling, til innovasjon, herunder også da ting som skattefunn, som da blitt en del av skattesystemet, som da oppfordrer da til den typen aktivitet som vi regner med at vil gi både vekst og sysselsetting, nemlig forskning og innovasjon. Og så det dette med grunn til å spørre, og hvorfor har så verktøykassen da, eller hvorfor har da den ene blitt tom? Einar kommer stadig tilbake til EØS-avtalens betydning for at man da ikke har lov til å gjøre en del ting lenger. Bjørn Skogstad Åmo kom også inn på dette. Mens han kom også inn på det som jeg synes veldig viktig å undersøke I den sammenheng, nemlig at det som har skjedd, det ønsket om å tømme den ene verktøykassen, og ønsket om å gå fra å la staten være ikke en regissør med innblanding I daglig drift, men til en tilrettelegger, det fikk vi, det kom klart til syne allerede på slutten av 70-tallet. Finn Lid ledet et utvalg I 1979, som da kom veldig klart med veldig klare anbefalinger om at det primære siktemålet for næringspolitikken, eller den gangen da omtalt som industripolitikken, måtte være først å konsentrere seg om å styrke det materielle grunnlaget for vår velferd. Og ikke ha som målsetting å for eksempel opprettholde et visst sysselsettingsnivå I særskilte industrier. Slik at det utvalget, og deretter påfølgende stortingsmeldinger og deretter utvalg, så den dereguleringen som skjedde I storstilt mån både på 80-tallet og på 90-tallet, anført I stor grad av mine to mediedebattanter, hadde ingenting med EØS-avtalen å gjøre som sådan. Han var heller ikke basert på spesielle liberalistiske ideer, men var basert på en erkjennelse av at den motkonjunkturpolitikken
man hadde drevet på 70-tallet, og den store graden av spesifikk statlig inngrepen hadde ikke gitt resultater. Om noe så hadde den gitt det motsatte, og hindret økonomisk vekst over den perioden. Slik at det var bred politisk enighet om at man trengte noe annet. Man trengte en ny vei. Så kom EØS-avtalen. Og EØS-avtalen gir spilleregler som gjør det mulig for norske politikere å binde seg til masten på dette punktet og fraholde seg fra å bruke verktøykassen for de bedrifts- og næringsspesifikke verktøyene. Men som da medlem av regjeringens Europautredningen, hvor vi da akkurat leverte vår utredning nå i januar tidligere i år, så er jeg veldig opptatt av å undersøke det som da vi da pekte på flere ganger i vår utredning, at det er feil å se på EØS-avtalen som den som virkelig har presset frem dette skiftet i norsk næringspolitikk og i norsk eierskapspolitikk. Det har vært villet det har vært bred politisk enighet om det, man har ønsket det, og man har ønsket det uavhengig av EØS-avtalen. Men den har gitt norske politikere en mulighet til å binde seg til massen og skylde på Brussel når man følte at noe var ubehagelig. Og det er også greit, og det gjør jo alle andre politikere i Europa også, så da føler man seg godt inn i rekken. Og så i tillegg så er det jo det at når man så ikke har gått tilbake, uansett hvor mye det da ropes på at man må være mer aktiv. Og aktiv næringspolitikk handler for en eller annen grunn alltid om at man skal gjøre spesifikke ting mot en bedrift eller en næring, eller bruke det statlige eierskapet nettopp mot en næring, en bedrift. Når man da i stor grad da har fraholdt seg fra å gjøre det, og i første rekke da nettopp bråker litt hver gang man da skal ha ny fastsettelse av lederlønninger, så er det jo fordi at også erfaringen fra nyere tid er veldig dårlig. Bjørn Skogstad nevnte da den situasjonen da Dag Terje Andersen da skulle redde oss da fra russernes da invasjon av norsk næringsliv gjennom å da kjøpe aksjer fra Kjell Inge Røkke på toppen av markedet, hvilket jo, det finnes jo utallige regnestykker på hvor mye har kostet norske skattebetalere, men det viktige er ikke egentlig hva det har kostet norske skattebetalere, det viktige er at den episoden vi så fikk i 2009 viste at utgangspunktet for kjøpet, nemlig at man skulle gjøre et inngrepen som kunne bidra til å bevare hovedkontor og sysselsetting og viktige aktiviteter i Norge, var feilslått, for det eneste man oppnådde gjennom det kjøpet var at man kunne til en viss grad påvirke da hovedkontoret i juridisk forstand, nemlig det hvor styret har sine møter. Og det var jo absolutt ikke formålet med det hele, slik at det ble en dyrt affære. Det andre, sånn nyere tid, som jeg synes er verdt å minne om, når det da gjelder mislykket statlig inngrepen, som også gjør at man derfor da blir minnet på hvorfor man ikke skal holde på med det, det var da Hydro skulle foreta en nedbemanning i Årdal, hvor da masser av bråk førte til at staten insisterte på at støtte etableringen av en dørfabrikk. Den ble da, for de som, husker det, da opprettet i 2006-2007. Innovasjon Norge gikk inn med 13 millioner kroner. Den er nå nedlagt. Og den første tiden så slet den med bemanningsproblemet, for det var ikke nok som var blitt oppsagt fra Hydro. Så det gir grunn til ettertanke. Hvordan er det så med andre verktøykasser? For det synes jeg egentlig er det vesentlige. Det finnes jo en rekke andre verktøykasser, og det statlige eierskapet og næringspolitikken ble opprinnelig brukt veldig mye for å sikre sysselsetting. Sikre sysselsetting i mange deler av landet. Og det som rett og slett har skjedd er at det gjør jo nå staten på en annen måte. Det gjør man gjennom sysselsetting i offentlig sektor. Hvis dere ser på tallene for hvilke sektorer som vokser mest, så er det to. Det er offentlig tjenestyting og privat tjenestyting. Slik at den rollen som da statseide selskaper i stor grad hadde i etterkrigstiden, den har man nå latt helse- og utdanningssektoren overta. Og det er i og for seg greit, for da får man et større havet, får vi et klare skille mellom hva som er næringsliv og hva som er offentlig sektor. Så det eneste er at det setter oss samtidig, gir oss noen store effektivitetsutfordringer når det gjelder hvordan da de offentlige etatene blir ledet.
Og så til slutt så synes jeg at det synes jeg er interessant å merke seg at så fikk vi statens pensjonsfond utland, men det åpnet seg en enorm verktøykasse, mye større enn den som knyttet til det statlige eierskapet i Norge. Ettersom her snakker vi nå etter hvert om verdier som seks ganger så store. Av en eller annen grunn så bestemte vi oss da for at det skulle vi avpolitisere. Det er for natur nok, det er den for å sikre at vi da ikke bruker pengene, at vi på sett og vis, men allikevel så er det grunn til å stille spørsmålstegn ved om det er helt tilfredsstillende at det eneste som er det eneste form for politisk styring som vi har her, at vi har et sett med etiske regler som vi da har da blitt enige om, men bortsett fra det så er det ingen andre målsetninger annet enn høyest avkastning. Og da blir det jo litt paradoksalt når oljefondet da stemmer mot restrukturering av gresk gjeld, hvilket jo, dersom vi da hadde da fått med oss en majoritet til å stemme mot dette her, ville ført til ganske stort kaos i Europa og kunne fått store implikasjoner for Norge, rett og slett fordi at Europa vår viktigste handelspartner. I kjølnavann av at oljefond gjorde dette her, så fikk vi så å si ingen oppmerksomhet. Jeg tror det sto en artikkel i Aftenposten om det. Mens lederlønninger, som har svært liten samfunnsøkonomisk effekt i forhold, det kan vi da nese side opp og side ned med. Og det synes jeg er, om noe forordningene, og et tema som burde vært debattert mye mer, om det virker slik at, at det er greit at vi kun har syv etiske retningslinjer for hvordan vi opererer fondet. Takk skal du ha. Da gir jeg ordet til Eivind Reiten, og mens han snakker så er det anledning for dere til å tegne dere på listen hvis dere vil spørre. Jeg sitter der og skal forsøke å få med meg hvis dere rekker en liten hånd i været. Og dere bak der skal jeg også forsøke å fange opp etter hvert, så da er det mulig nå mens Eivind Reiten prater. Vær så god. Takk for det. Jeg slutter meg helt til det som er sagt om en utmerket bok fra Einar Lie, men jeg skal tilføye at det er liksom med blandede følelser at man nå begynner å notere seg at historikerne beskjeftiger seg med den tiden man selv var aktiv. Det har liksom to sider, like fullt, og det minner meg også om hvor viktig det er at historikere bruker tid på denne historien, fordi vi som var midt oppi det, i kortere perioder i all beskjedenhet, vi er selvsagt veldig preget av det ståstedet vi hadde, den plassen vi satt på, mens historikerne kan ta et litt, la meg kalle det, litt større og overordnet perspektiv. Og jeg har av og til minnet om at etter at regjeringen ville og gikk av i 1986, hvor jeg da hadde vært med både som statssekretær i finans og senere fiskeriminister, så møttes jo Willoch og undertegnede og i en del sosiale sammenhenger, og det var mens Mongstad-krisen, fadesen på den tidspunkt var på sitt høyeste, og da var Willoch alltid hyggelig å introdusere meg til nye mennesker og si at her er også en som var imot Mongstad-utbyggingen. Og det var jo hyggelig og et kompliment på den tiden, men jeg synes det gikk veldig langt, så på et tidspunkt så sa jeg til Willoch at du burde kanskje legge til at jeg var statssekretær i finans på den tiden, og vi var jo mot alt. Så det at vi også var mot Mongstad var liksom ikke en prestasjon. Det bare forteller litt om at ståstedet er viktig. Jeg tror det er helt riktig som det er blitt sagt her. 80-årene var en brytningstid, og la meg si litt om finanspolitikken i 80-årene. Gjennom 80-årene, og da Willoch-regjeringen tok over, og senere trepartiregjeringen, da var det fortsatt et betydelig behov politisk for å utdanne hverandre, sier jeg, og ikke minst gruppene i Stortinget og de førende politiske systemene og partiene, og utdanne de knyttet til effekten av overdreven pengebruk i norsk økonomi.
det vi i dag snakker om som handlingsregelen, det som i dag er relativt basisk kunnskap hos mange førende politikere, knyttet til balansen mellom bruk av penger og andre negative effekter i økonomien, den sammenhengen var mye mindre erkjent og mye tyngre å selge inn da enn den er nå. Og noe av det aller viktigste som skjedde gjennom 80-årene og inn i 90-årene var den gradvise forståelsen for dette, og ut av det vokste både fondsetablering og handlingsregel. På 80-tallet snakket vi om en industrivennlig oljepolitikk, tempoutvalg. Alt var forsøk på å finne knagger for gradvis å kunne få systemer for å begrense en pengebruk som hvis en pengebruk basert på at vi så at pengetilgangen ville bli svært, svært rikelig om noen år. Fortsatt gjennom 80-årene brukte vi ganske primitive mekanismer for dette. Finansdepartementet forsøkte å gjøre inne dette med resonemanger som har betydelig mer skjønnspreget enn de er i dag. Selv om handlingsregelen også er en krittstrek, så var de strekene finans forsøkte å sette opp for den samlede pengebruken i 80-årene betydelig mer skjønnspreget. De gjorde jo dette med stor intensitet, men det var vanskelig når du ikke hadde piggtråd på det gjerdet, og greie å unngå at man gjennom året hoppet over. Noe av redningen gjennom 80-årene var jo betydelige investeringer i olje- og gassvirksomheten, og en utgiftsføring av de investeringene som skapte inntrykk av at staten brukte, i ordets egentlige forstand, enda mer penger enn vi faktisk brukte. Og hvis dere spør Kåre Willoch, så var han som fagøkonom, så hadde han stor sjans for diskusjonen om aktivering, investeringer kontra løpende utgifter, men som politiker var han jo intenst opptatt av at den diskusjonen ikke kom opp, fordi det var viktig å vise dette som offentlige utgifter, som statlige utgifter, for i sum å legge en demper på appetitten for å bruke for mye penger. Det var også slik, hvis man går tilbake i dokumentene, at flere av oss som senere var med og etablerte oljefondet, det ble etablert, vedtatt under Syse-regjeringen litt senere. Vi var på den tiden ganske skeptiske til tanken om en fondsetablering. For det første så var det jo ikke noe penger på den tiden overhodet å putte i fondet. Det var jo penger ut av statskassen hele tiden. Men hadde du spurt meg midt på 80-tallet om dette var en god idé, så hadde jeg antagelig sagt nei, for jeg hadde ikke hatt tro på at vi greide å disiplinere, lage spilleregler for et fond som gjorde at det ble noe annet enn en stor politisk honningkrukke. Så det er et stort kompliment, som Bjørn også var inne på, et stort kompliment til den politiske, økonomiske politikken gjennom 80- og 90-årene, at vi fikk på plass spilleregler som var betydelig mer disiplinerende. Det var også, og det tok altså 20 år, det var også bakgrunnen for etableringen av oljefondet som altså kom på våren i 1990. Jeg husker veldig godt den diskusjonen, det er jo noen diskusjoner man husker bedre enn andre, da vi hadde den diskusjonen i regjeringen, og temaet var jo, er det klokt å fremme et lovforslag om et slikt fond nå, hvor det fortsatt er 5 til 10 år, før det med sannsynlighet kommer penger inn i fondet. Og resonemanget som var avgjørende var jo nettopp la oss etablere spilleregler nå, før det er for mye penger å krangle om i dette fondet. Da er sannsynligheten for å få gode spilleregler på plass absolutt størst. Så ble det etablert, så kom regjeringen senere gjennom 90-årene, så fikk handlingsregelen på plass, og så har vi fått et system som tross alt i enhver sammenheng må kunne sies å være et vellykket system.
Det skal også sies til slutt om 80-årene at samspillet mellom den nye regjeringen, koalisjonsregjeringen og den rene høyreregjeringen og et sosialdemokrati som innså at den selektive næringspolitikken hadde gått på grunn, det samspillet var til dels meget pragmatisk og fruktbart. Og stikkordet er jo Gunnar Berge og Rolf Presthus, som henholdsvis i regjering og i storting hadde et veldig konstruktivt og særdeles godt og praktisk samarbeid, hvor det var det som var viktig og riktig for Norge som sto på dagsorden, ikke alltid basert på at de hadde stormpugget sine egne partiprogrammer før de kom til de møtene. Og det var veldig spennende møter å være med på. Der satt to pragmatiske, praktiske personer som så forskjellen på det som fungerte og ikke fungerte. La meg si litt om statlig eierskap. Jeg tror det beskrives så godt i boken, og jeg har noen ganger litt flåsete sagt at på mange måter så er de eierskapsmeldingene vi nå har fått gjennom de siste 10 årene med skiftende regjeringer, det er på mange måter handlingsregelen for utøvelse av statlig eierskap. Ikke bare i den økonomiske politikken, men også i utøvelsen av det statlige eierskap innså faktisk politikerne at de måtte lage kjøreregler for å disiplinere sin egen iver etter å gjøre feil. Og disse eierskapsmeldingene har blitt bedre og bedre, og praksis og evne til å etterleve de har blitt bedre og bedre. Det er komplimentet. Og så er selvsagt den andre siden av den kontoen, det er at du fra tid til annen, og de er nevnt her, noen av de, fra tid til annen får du noe alvorlige feilskjær, og vi kunne ha ramsa de opp og kossert over de timevis, men det er viktig tross alt å huske på at det er unntakene fra en regel som sier at utøvelsen av det statlige eierskapet har blitt mer profesjonell, mer disiplinert. Og da må vi leve med, og jeg tror som Einar Lie sier, det at staten konsentrerer seg om ting som kanskje ikke er det aller viktigste. Det er litt ut fra at jeg da noen ganger har sagt at staten har gjort Wallenbergenes ordspråk til sitt, bare dreid 180 grader, for hos Wallenbergene så sier vi at det gjelder jo å verke, men ikke syne, altså hos staten og statlig eierskapet så gjelder det å syne, men ikke verke. Og det er jo på mange måter litt, selvsagt litt flåsete sagt, men det er litt av det dette dreier seg om. Man må forstå at det er et politisk trykk for å gjøre ting, og fra tid til annen så må de også ut og markere seg med den politiske bragden der. Det er spillereglene som har økt forutsigbarhet og evne til å skille det vesentlige fra det uvesentlige. Det er jo ganske interessant som en parentes rundt det statlige eierskapet likevel da, at de stygge feilskjærene vi har hatt, enten det gjelder investeringer i Aker, eller opsjonsordninger i Hydro, eller Telenor og TV2-salg, så ender saken, når overtrampene blir for grove, så ender de i kontrollkomiteen. Men det blir ingenting ut av det. Og jeg tror ikke det blir noe ut av det, fordi at selv i kontrollkomiteen, selv om opposisjonen er jo liksom ganske velbeslått der, så i bunn og grunn så synes jo politikerne at de skal styre ganske mye. Så de synes egentlig ikke at det er så veldig alvorlig at det gjøres noen overtramp fra tid til annen. Jeg tror det må være noe slikt. For vi har jo sett noe så alvorlige feilskjær at man skulle tro at det skulle lede til betydelig større oppvask i det politiske systemet enn det faktisk gjør. Men jeg tror det er en slags skjønn forening om at vi må leve med at vi fra tid til annen stikker fingrene våre inn. Det siste jeg skal si, helt avslutningsvis, det er en refleksjon som
Einar Lie er inne på, og nå hopper jeg litt tilbake, en refleksjon han er inne på rundt koalisjonsregjeringer. Og jeg tror altså at noe av det vi grunnen til at vi virkelig har fått effekt av de spillereglene, de binder seg til mastenreglene vi har laget, enten det i statlig eierskapsutøvelse, eller det i finanspolitikken, det jo at vi har hatt mange koalisjonsregjeringer, og det har vært hovedregelen gjennom de siste 30 årene i Norge. Og i de regjeringene det å få konsistent politikk mye vanskeligere enn ellers. I 80-årene slet vi kolossalt med dette, særlig på ett område, nemlig kreditpolitikken. Og det var vel det området vi ikke lykkes godt med, fordi summen av lettsindighet blant de tre regjeringspartiene var veldig ulikt fordelt. Høyre ønsket en liberalisering av reguleringen og rasjoneringen som var godt begrunnet. Sentrumspartiene tviholdt på lavrenten. Og Høyre hadde ikke politisk mulighet og kraft da til å gå løs på skattefradragsordningen for renter. Fordi det var midt i deres kjernevelgere. Dette dilemmaet satt vi ukentlig i Finansdepartementet. Vi ønsket å avregulere dette markedet fordi reguleringene tok helt overhånd og skapte helt feil insentiver og ga banksjefen en makt som ikke noe demokratisk samfunn ville at de skulle ha. Samtidig som Johan J. Jakobsen og Kjell Magne Bondevik kjempet for en lav rente fordi det en gang var riktig, så mente man det fortsatt var riktig. Dette fungerte ikke. Summen av dette ble galt, rett og slett. Det tror jeg vi alle innser i ettertid. Og det viser at det å ha disiplinerende spilleregler, når det mange partier til stede som legger noen førende rammer, det er ganske viktig. Jeg avslutter da med å minne om at det å være med på disse tingene, og ikke minst å være, hvis jeg skulle være personlig og si at det å være representant for Senterpartiet i denne brytningstiden var ekstremt spennende når du satt i Finansdepartementet. Men jeg kom da til en frokost som dette her, som regjeringen, som ville jo kalle det en pressefrokost, og det var rett etter Senterpartiets landsmøte. Og da hadde jeg slåss ganske mye for å få Senterpartiet være med på, for Senterpartiet til å avvikle fokus på disse selektive støtteordningene som både var kostbare og på annen måte. Og jeg hadde jo liksom finansryggmargen med meg. Men så tok Willoch meg til side når vi sto ved buffeten og sier at det ble et dyrt landsmøte, sa han til meg, meget irettesettende. Og så sier jeg til Willoch at ja, du skjønner det, statsminister, at det grenser for hvor ofte jeg kan gå på talerstolen på Senterpartiets landsmøte og bli beskyldt for å være høyremann. Og så Willoch på meg og sier, ja, jeg skal gi deg ett poeng for det svaret, sa han, og så gikk han.